Hjertelig velkommen til det tiende verdensmesterskapet i dødsing fra et stappfullt og utsolgt Frognerbadet. 32 prekvalifiserte deltakere skal gjøre opp. En blir verdensmester, og med oss for å lose oss gjennom denne konkurransen har vi to gira kommentatorer. Ja da, vi skal lose dere gjennom, og vi er så klare og for å lose oss gjennom dette verdensmesterskapet, så sitter jo sjefen selv, daglig leder i Internasjonal Dødseforbundet, og meg selv. Og hva kan vi si om dødsing, Mathias? Ja, kort, dødsing er jo en måte å tøffe seg på for damene. Du kaster deg ut fra tieren i X-formasjon. Den skal holde så lenge som mulig, og du krøker deg sammen før du lander i vannet. Og i dag så skal vi gjennom flere stilarter, en klassisk døds og en fristil døds. Det stemmer. Klassisk døds forklarte jeg akkurat nå. En fristil døds har elementer av rotasjoner og andre akrobatiske kronspring i luften. I går var det altså 125 mann som var påmeldte. De kvalifiserte seg. I dag så skal 32 stykker opp i tårnet. De 32 skal bli til 15 før vi står igjen med 8 finalister. De 8 finalistene, hvordan skal de stå på toppen der? De 8 gutta står jo da som et resultat av sammenlagt score fra første og andre runde, altså kombinert fristil og klassisk. Scoren nullstilles i finalen, slik at da er det bestemann som vinner, uavhengig av hvordan det har gjort det tidligere i konkurransen. Og den som blir bestemann, det gjenstår å finne ut, og en som har lykkes med det før, han står du sammen, Mathias. Ja, for det finnes stjerner her, og det finnes superstjerner, Tullstorp. Regjerende verdensmester, hvordan har det siste året vært? Det er det sykeste jeg opplevde, ass. Å være dødser er det kuleste du kan være i Norge, ass. Og når du ser her, stappfullt, begynner nervene å komme litt, eller? Jeg skal være ærlig med deg, jeg er stresset, ass. Hva er det du kommer til å vise oss i dag? Robust, som alltid. Og kan du være litt mer spesifikk? Har du planer for finalen? Det spørs litt hva de andre gutter gjør, hvordan dommerne legger lista, men jeg har triksene inn på lager, ass. Tror du det blir større konkurranse i år enn i fjor? Det blir bedre nivå hvert år. Publikum blir bedre hvert år. Alt blir bedre hvert år. Og du blir bedre, eller? Ja, ja. Jeg hørte at du hadde én døds i sommer fra 25 meter. Det er Norges rekord. Det er verdens rekord. Og verdens rekord. Hvordan var det? Nei, det var galt, ass. Jeg tror det var første og siste, men det har jeg sagt flere ganger, ass. Hvor mye er du villig til å pushe grenser for å vinne det her? Jeg gir alt, ass. Alt jeg holder inn. Lykke til. Takk, takk. Da er det vel ganske snart utøverne begynner å hoppe. Men det er ikke bare utøverne som skal prestere. Det må også dommeren. Ja, for å vurdere denne konkurransen så er det noen dommere som sitter klare. Og hva er oppgaven deres? Ja, oppgaven er jo å skille klinten fra veten da. Se etter ryggen. Dødselementene og stil, fart ut fra hoppet, sprut, høy sprut, bra stopp av vannet. Og hvem er dommerne som skal få lov å kåre en verdensmester i dag? Dommerne i dag er Jørgen Tyko, som er sportslig leder i Dødsforbundet, Rasmus Hansson, gammel Frognerbadegutt og dødser. Vi har Espen Nordby, stuper og stupedommer, Adam Vidén, dødsgeneral fra Sverige, og Mathias Karlsen fra Fatstone TV. Ja, vi venter i spenning, er veldig spente da på å få ut første dødser. Og som vi ser på TV-skjermen nå, det begynner å nærme seg. Publikum, de har kommet, og vi sitter her klare på Frognerbadet og venter på første dødser. Det er et klassisk døds som vi snakket om tidligere, og da har vi ikke rotasjoner inn i bildet. Det stemmer. Det skal være en ren bevegelse med tydelig utstrakt kropp, og den skal holdes så lenge som mulig før de treffer vannet. Dette her er jo 10-årsjubileumet til verdensmesterskapet i dødsing, og som vi ser av TV-bildene nå, det har virkelig eksplodert, ikke bare i form av et stort folkearrangement, men også det sportslige. Helt klart. VM i døds startet jo som et nachspiel påfunn med 8 deltakere, og det har da økt eksponensielt til i år, hvor vi har da 125 deltakere. Her er første mann ut, Bror Ness. Han heter Bror Ole Horge Ness. Han 17 år gammel. Skal vi ha han utover der nå? Åh! Ja, kan du ta oss gjennom første døds her nå? Ja,
Dette en meget, meget pen døds. Han har en vanvittig fin fart ut fra hoppet. Han ligger og holder posisjonen lenge. Han har et lite element av en... Så ska se han har en liten sån joggegreje. Det är ju klassiska dödsing alltså joggelementet är det många som sväger till. Och så ser han lukker sig väldigt sent och detta är en rekelandning då hvor han har straka armar och ben. Så gäller det då att öppna sig när han kommer under vattenytan så han får med sig den här spruten för det är också med att vektlägga skåren hans. Absolut. En god sprut är skårar bra hos domarna. Så här ser vi forskjellige dommerne gir altså poengscore fra 1 til 10, og dette var altså første mann som fikk 34,5 poeng. Ny mann ut, han heter Eskil Berge, Harestua dødsekrets. Skal vi se hva han kan få til. Han 16 år gammel, debuterte i år. En klassisk døds, åpner og så lukker han seg. Hva kan du si om dette dødset? Det er en veldig pen døds det også. Han har jo en liten rotasjon der, altså en horisontal rotasjon. Det er innenfor når det skal dødses klassisk. Dette er altså en av de 32 som har kommet seg videre, og av de 32 dødsene vi skal se nå, så er det altså 15 som kommer videre til semifinalen. 8 skal til finalen før vi har en verdensmester. Mange lurer på om dette her er VM i galskap. Hva kan du si om det? Det er klart disse gutta må jo ha en liten skru løs. Det er en fordel. Tobias Knudsen. Se, Tobias. 16 år, femte plass på stup og stup da, i en annen konkurranse. Ja, da, publikum blir, vi ser her, var litt grann overrasket ansiktet der sånn. Ser vi det i slow-mo? Ja, der ser du, han har en lite publikumsfrieri med en peker der. Altså, dette handler jo mye om å charmere publikum og skape show. Han kjører også hodet først. Det er jo, viser jo litt ekstra guts, så klart. Han er litt frem på der, kanskje. Skal vi se om dommerne synes det høres... Ja, det har de blitt trukket litt for. 21,5 poeng, foreløpig tredjeplass, det. Den laveste scoren hittil. Du ser publikum. Ny mann på toppen av tårnet. Denne herremannen, han er også ganske fersk i gamet. Vil ha med seg publikum, og det får han. Jubelen, den står. Jeg var fornøyd med dødsen. Skal vi se hva dommerne sier. Hva kan du si om dødsen, Mathias? Her også er det en som har... Det handler jo litt om silhuett, positur. Han legger jo inn en slags kroppsvridning her som ser veldig pent ut. Jeg tror dette kan score ganske bra hos dommerne. Ja, noe av det de ser etter er jo det, nettopp det å eie lufta. Helt klart. Du skal... Ha en slags avslappet holdning i luften. Du skal se ut som du koser deg. Og nettopp som du sier, eie luften. Dette er en interessant mann, Morten Falteng. Han er 58 år. Han har vunnet den såkalte Bruno-prisen, som vi kommer tilbake til. Dette er en tøffing. Morten er en tøffing. Han har jo dødset siden dette startet i Frognerbadet på begynnelsen av 70-tallet. Her kommer han. Står den tidligere verdensmesterne. Typisk Falteng-døds. Ja, han tror jeg vi, Morten, tror jeg vi skal prøve å få en prat med. Han må vi høre med, for dette her må virkelig gjøre litt vondt i en 58 år gammel kropp. Jeg skulle tro det. Jeg tror Morten har vært gjennom mye rart, men det er klart at det smeller ganske bra. Mathias, har du showmannen der nede? 58 år gammel, hvordan føles kroppen etter noe sånt da? Føles helt bra, helt bra. Var du fornøyd med dødset? Ja, jeg tror det. Følte sånn. Førsteplass? Førsteplass, hva langt? Første. Hey! Lenge kommer du til å holde på med det her? Til jeg ikke klarer å gå opp trappa. Da kanskje jeg får noe til å bære meg opp. Og nå håper du på at du går til semifinalen, og hva tror du på sjansen her? Jeg håper på det. Ja? Lykke til da. Ja, takk. Ja, det var Morten Falteng, det som var strålende fornøyd, og han leder foreløpig. Vi får se hvor lenge den ledelsen står. For nå er det Fredrik Dønn Børresen som skal ut. Halvt britisk. Skal vi se hva han får til. Ja, Mathias, hva tenker du? Ja, jeg vet ikke. Litt usikker på denne. Altså, Fredrik Dønn Børresen har jo vært med lenge. Han er en erfaren dødser, men det er mulig å kanskje ikke nå helt opp med denne dødsen. Ikke hvis man mistet litt kontrollen i starten av hoppet der, og det forplantet seg nedover i svevet.
Ja, ble jo nummer 21 I fjor da. Debuterte I 2012. Skal vi se om han kan... Altså bare 15 stykker som går videre. Nei, holder til en fjerdeplass, 36 poeng, og det betyr det at det Morten Falteng som fortsatt leder. Ny mann ut. Dette Kristoffer Bekkevold. Han ikke mer enn 16 år, helt ny game. Oppbyt og døds I år. Ja. Kommer langt ut der. Ja, her en fin fart ut fra hoppet her. Dette tror jeg skal score relativt bra, altså. Ja, det gjenstår å se. Dommerne tenker hardt, gir sin vurdering. Kristoffer kommer fra Fredrikstad. Kongsten et veldig fint ballanlegg utenfor Fredrikstad, hvor blant annet Truls Torp, regjerende verdensmester, å treffe ganske ofte. Nei, Truls Torp blir en stjerne for disse gutta da, en inspirasjonskilde I denne idretten. Kristoffer Bekkevold leder altså, 43 poeng. Sniker seg da for Anne Morten Falteng, og så kommer en ny. Dette en interessant mann, Bringebærbonden fra Lærdal. Han jo ekspert på den klassiske dødsen da. Ja, dette typisk... Petter Andresens stil. Legg også merke til hvor raskt han opp fra vannet. Det betyr at han strekker seg ut rett under vannflaten, skaper et vakuum, og man får en kraftig sprut. Petter har vært med. Dette hans niende VM. Ja, vi skal se om vi kan få en liten prat vi, med Petter, som en legende innenfor dødsing. Hva det første her? Det ditt niende VM. Hvordan, det like morsomt? Det like morsomt. I dag prøvde jeg noe helt nytt I klassisk, og så får vi se hvordan det gikk, men det noe skår? Ja, en toer. Ja. Tror du det holder til en semifinal, eller? Nei, jeg tror egentlig ikke det, men det lov å håpe. Du har jo vært med deg din niende VM. Hvordan har nivået blitt her? Ja, nivået har gått til himmels. Det helt ny verden fra det vi startet med I sin tid, og for meg så det helt greit at det kommer en ny generasjon og tar over, og jeg vel en fare for at det her kanskje mitt siste VM, men kom jeg til finalen, så det ikke det. Men føles det I magen nå da? Nei, nå føles det ganske bra, egentlig. Takk skal du ha. Ja, vi får håpe ikke det det siste VM-et til Petter Andresen. Det kommer den nye generasjonen, kommer nå. De står nettopp på toppen nå. Det gjør de. Setter ut for her. Ikke mye gamle gutter. 17 år, Tobias Weberg. Debuterte også 2018, hadde jo delt femteplass I kvalifiseringen I går. Skal vi se hva de holder til. Gamle Kara klarer seg bra hittil, synes jeg, med Morten Falteng og Petter Andresen. Skal vi se om Tobias Weberg da kan måle seg opp mot de gutta. Kan du legge til at, som du sier, det en ung bølge av unge dødsere som nå dukker opp på scenen her. Det vi hadde over 40 deltakere under 18 år som stilte på kvalik I går, og det helt klart en... ny utvikling. Ja, holder til en andreplass, det forløpig. Ja, ny mann på toppen, Magnus Kabler, kjeft av dette. Altså en legende innenfor dødsinga. Ja, Cabello absolutt en av gutta som har fulgt sirkus lenge, og en solid, stabil dødser. Først og fremst klassisk. Ja, fikk en delt 11. Plass I VM I fjor. Dette signatur, Cabello døds. Armen I siden, splitt. Ja, skal vi se hva dommerne sier om denne klassiske dødsen da, til Cabello. Holder lenge stjerneformasjonen der sånn. Fornøyd, tar med seg mye guts ut. Det blir også en veldig bra sprut. Ja, det blir spennende å se scoren på denne. Cabello har jo flere ganger vunnet det såkalte Bruno-prisen for beste klassiske døds. Så se her. Ja da, 43 poeng. Han tar ledelsen og charmerer dommerne. Han charmerer publikum. Dette mannen som leder foreløpig. Førsteplass har han. Men altså, folkens, kun 15 stykker som går videre. Ny mann på toppen, Fredrik Steive fra Lutevann dødskrets. Fjerdeplass I kvaliken. Denne mannen har slått ut begge fortennene også. Oh.
ble det nesten vårt bort hos oss. De gjorde det. De gjorde det. Dette var vel en såkalt joggeren, det ikke det man kaller det? Det en typisk jogger. Han lukker jo ganske sent der. Han klarer faktisk ikke å lukke seg helt. Da smeller det ganske bra. Og vi får også melding vi om at det en delt førsteplass nå mellom Kristoffer Bekevold og Magnus Kablo Skjefstad. Så får vi se da hva denne mannen kan gjøre med det. Ja, tredjeplass, 41,5 poeng. Kort repetisjon, hva det med dommerne vektlegger på klassisk døds? Fart ut fra hoppet, det svevet altså, du skal eie luften. Landingen, sen lukking, stor sprut, rast opp av vannet. Nå Ravn Einarsson, delt tredjeplass i kvaliken, og... De utrolig raskt opp av vannet. Ja, det det. Her det jo en... Han flørte på en måte med en rotasjon, og det viser jo kontroll og stil i luften. Har jo dommeren på venstre siden, altså han publikum på høyre, skal charmere begge deler. Så det og det klarer han nå. Skal vi se om dommerne lar seg charmere. Ja, 37, åttende plass, ja. Nei, allerede så tidlig konkurransen altså, så begynner det å... Er det jevnt? Man skal virkelig sette den klassiske for å klare å avansere til semifinalen her. Ny mann på toppen, Anders Roks Friberg. 16. plass i VM hans beste resultat. Skal vi se hva han får til nå? Den smalt. Der han jo svært frekk. Han holder jo blikket på publikum hele veien omtrent til han lander. Det sier jo noe om mot og fryktløshet. En liten peker, flørtende peker ut til publikum. Ja, det frekt. Absolutt frekt. Så skal vi se på dommerskåren om hva han får til. Ja. Prisen til dette her, sjetteplass. Tror du det holder? Det vanskelig å si, det klart. Det blir... Nikolai Brodin, altså 24 år gammel, som neste mann ute. Han var i semifinalen i VM i fjor. Delt andreplass i kvaliken, skal vi se hva han kan få til. Helt konsentrert nå. Manner seg opp. Ta fart. Det flott ut. Han gjør også rast oppe, stor sprut, fin og ren bevegelse i luften. Kan du legge til at de hopper jo da i omvendt rekkefølge fra resultatet i kvaliken, og så kommer de beste fra VM i fjor også i omvendt rekkefølge. Så det vil si at Truls Torp, regjerende verdensmester, hopper helt sist i denne runden, så det klart det kommer mange gode dødsere nå etter hvert. Ja, dette jo... Man burde helt klart ligge godt i toppen her for å sikre seg avgjengelig. Dette de som kvalifiserte seg i gårdagen, og så det noen som forhåndskvalifisert, men før vi går inn på det, så skal vi prøve å få en prat med denne herremann. Mathias, du står med mannen. Du spent på skåren her? Ja. Hva tror du? Jeg tror det gikk bra. Du tror det gikk bra? Ja, det kjentes bra ut. 9. plass. Ja, jeg holder ikke det. Er du skuffet? Ja, litt. Hva tror du om ditt neste hopparte som kommer her? Det blir bare bedre og bedre nivå. Torsen blir spennende. Den her også. Hvis du synes det var spennende, så vi straks tilbake med resten av kvartfinalen etter en kjapp reklamepause. Ja, vi får se om at det rett og slett en planløse.
Tilbake til verdensmesterskapet I dødsing. Vi godt I gang. Publikum har satt seg, og vi har hatt noen dødser gjennom den klassiske dødsen. Her, sånn ser det ut forløpig. Det Kristoffer Bekkevold som leder, og det veldig tett, men vi skal ha noen dødser til, Mathias. Det skal vi. Det absolutt tett I toppen. Det jo gøy å se Athena, en debutant og en ung mann, faktisk leder nå etter et knippe svært rutinerte dødsere. Her vi Rasmus Brøger, kom som et lyd fra åpen himmel I går på kvalikken, danske, og han klarte altså å kvalifisere seg. Så dette et helt uskrevet plan. Han også sier at det gjør vondt å dødse I speedo, og se nå! Oi! Vi blir klissvåte her I studio! Ja, det veldig, veldig bra. Han... Han jo en kraftig mann, det mye sprut, og klart Speedo et utradisjonelt antrekk I Norge I hvert fall. Han sponset av Speedo. Ja, Rasmus Brøger, det var... Det fryktløst, og det meget pen landing. Veldig spektakulært, veldig spektakulært. Tabletter, alt det vi har her I studio klissvått nå. Dette var en ærmann som virkelig showa for dommere og for publikum. Denne ærmannen må vi ta en prat med, Mathias. Du har valgt Speedo. Det for det mål gjøre veldig godt? Jeg sponsoren min. Fotoren, ja. Ja, fra Danmark, så. Men det ikke veldig vondt at du velger det mest minimal du kan hoppe? Gjør det vondt, så gjør det vondt, liksom. gjør det vondt om du gjør det short, så gjør det vondt om du gjør det I Speedo. Og det ble ledelsen? Det ble? Ledelsen, førsteplass. Nei! Jo! Kjempefornøyd, og som du sier, lyn fra klar himmel, han ble altså nummer to I kvaliken I går, nå lederen. Ja, han ser jo like overrasket ut I går som han nå. Men dette var mannen som vant kvalifiseringen I går, altså Tord Samuelsen. Skal vi se hva han får til? Åh!
Sæter bør score høyt. Her han nesten over I freestyle-klasse, men henter seg altså inn. Det vanskelig å snu en rotasjon på den måten her. Tord Samuelsen altså. Han ble nummer 20 I VM I fjor. Skal vi se om han kan få charmerte dommerne da. Han prøver I hvert fall med publikum. Verdensmester Tord I 2011. Nei, han er på lån til tid da, Tord Samuelsen. Ja, kryper inn rett bak Rasmus altså. Ja, en andre plass, foreløpig andre plass altså på Tord Samuelsen. Så får vi se om de holder da. Ny mann på toppen, Andreas Hamburg. Dette en svenske. Her vi en svenske. Han har da vunnet det nasjonale dødsarrangementet I Sverige. Dødshopp I Saltis. Så han svensk mester. Det stemmer. Ja, hvordan synes du svensken til å dødse? De har helt klart kommet seg opp. Det jo Adam Vidén som sitter I dompanelet som på en måte har hentet dødsingen til Sverige, og det blitt stort der borte og vokst nesten like eksponensielt som vi det har her I Norge. Skal vi se om hvilken score han får da, svensken. Andreas Hamburg. En svenske, det må vi ta en prat med. Det et internasjonalt mesterskap dette her. Det jo det, tross alt. Ja, det får duga. Borde vel ta oss videre I alle fall, da, tror jeg. Føler du at du representerer mer enn bare deg selv, også kong og fødderland? Ja, nei, idag representerer vi Sverige. Ja. Det gjør vi. Känns helt fantastiskt. Hvordan det å være her I et I grannlandet og med et sånt arrangement? Ja, nei, det mycket mer folk än vad jag hade trott I alla fall. Det känns ju verkligen som ett riktigt, riktigt stort arrangemang. Så det här det fett. Femteplass, tror du håller till en semifinale? Ja, tack. Super. Yes. Ja, jeg tolker det som et ja, jeg Mathias, at det holder 9 svenske på toppen. Dette også en tidligere svenske mester, Peter Hamberg heter han. Skal vi se hva han kan få til. Han jo da altså broren til forrige hopper. Dette jo tekstbok døds, en ut I X-formasjon og lander I reke. Dette vil jeg kalle ganske old school, klassisk døds. Skal vi se hvordan det skårer hos dommerne. Peter Hamberg altså, mannen I bildet, han ikke mer enn 19 år gammel. Denne stjerneformasjonen, for han kryper seg til en reke. Se den stjerna, det vel dagens stjerne så langt. Ja, helt klart, han som har strukket seg lengst ut. Ikke det nødvendigvis noe som man må gjøre, men det klart det ser veldig fint ut dette her. Vi får se hva dommerne sier. Ja, tiendeplass på treet. Kan bli tøft. Det fortsatt Rasmus Brøgger da, som leder. Ja. Dette mannen I sjefstolen. Her sitter han da, I lederstolen. Veldig fornøyd I speedo. Ny mann ut, Jimmy Andersen Aarhus. Dette den eneste dansken vi har med. Ja, I tillegg til Rasmus da, så jo dette en ny danske. Ja, så leverer en god døds. Jimmy har hostet noen dødsekonkurranser I København. Det ikke blitt like stort der, men det vel bare et tidsspørsmål før det tar av der også, skal jeg tro. Ja, 40 år har han blitt, og hva har 40-åringen å si når han dødser? Ja, det helt fantastisk. Det fint å være her. Du dansk mester, men tror du kan bli verdensmester I dag? Ja, det en svær konkurranse med mange dyktige modstandere. Det ble 16. Plass. Ja, det hva der sker. Da du vel nett på en finale. Ja, jeg må komme igjen en annen gang. Da holder akkurat ikke da, dessverre. Før Vetle Killi skal ut. Vetle Killi da, altså 18. Plass, 2. Plass fra en annen konkurranse tidligere I år. Ja, han fikk såkalt golden ticket fra arrangementet I Fagerstrand. Er liksom I crewet til verdensmester Truls Torp. Disse gutta reiser rundt og gjør ikke stort sett annet enn å dødse fra broer og klipper og kraner og det de finner. Ja, for det har vært en formidabel utvikling når det gjelder det å trene på dødsing. Absolutt. Tidligere har jo mange av disse gamle gutta har hatt en døds I året, og det den de setter I VM. 42 poeng. Det holder til en foreløpig 5. Plass, og det kan holde det. Det kan absolutt holde. Vi har hatt 20 hoppere, og vi har ca. 12 hoppere igjen. Ny mann ut, Emil Lybeck. Og dette Holmsbu dødsekret. Skal vi se hva han kan få til. Han også en golden ticket fra en konkurranse I Lillesand. Ja, dette
Dette fett. Dette tror jeg dommerne vil like. Han avslappet og fin I luften. Ser som han koser seg. Emil Lybjerg fikk altså golden ticket I Lillesand. Vant der. Også en ny dødsø, kan man si. Han klarte faktisk ikke å kvalifisere seg I fjor, så at han blant de prekvalifiserte I år veldig kult. Ja, det så kult å se dette her I slow motion, se hvordan han leker med dommeren og publikum før han treffer vannoverflaten. Han bruker hodet til å ta imot. Ja, dette likte dommerne inn på tredjeplass. Ja, det kan holde det til en semifinale. Jeg tror nok faktisk det I fristil. Emil virkelig kan hente seg. Men dette en spektakulær mann. Fredrik Amundsen, 37 år. Han har to ganger Vågalsprisen, og det betyr at han har frisk satsing. Åh! Dette også signatur Fredrik Amundsen. Han en av de som lukker seg senest. Du ser nesten ikke lukkingen. Det fryktløst og rått dette her. Ja, I fjor så var det en blodsprut ut av halsen hans etter at han fikk kne inn I halsen. Nå ser det ut som han har kommet helskinnet gjennom dette. Skal vi se hva Fredrik Amundsen har å si, for dette var virkelig en av de mest spektakulære dødsene vi har sett så langt. Skal vi ha Fredrik Amundsen? Ja, han har mye av elementene som dommerne ser etter. Altså. Det fart og energi I luften og en svært sen looking. Nå. Det var jævlig bra. Og det Vågalsprisen du går for I år, eller? Nei, jeg skal vinne. Ja, da leder her, ja. 9-9-9 Fredrik Amundsen. Det en foreløpig førsteplass, det. Og så da, den yngste I sirkuset, Ravn Kamfjord. Dette en spennende mann. Ja, absolutt en spennende mann. Ravn har vært med noen år nå. Han debuterte I VM som 13-åring. Tidligere stuper. Ja, igjen. Han eier luften, altså. Det fin kontrollert bevegelse. Sen looking. Lander I en klassisk reke. Han har jo en stupekarriere bak seg, som du sier. Han begynte å stupe før han kunne svømme, faktisk. Men har lagt dette på hylla nå for å satse på dødsing og fri skikjøring. Ja, han hadde 10. Plass I VM I fjor, har holdt på med dette siden 2015. Og begynner å måle seg med de aller største gutta. Ja, han kamper også. Han absolutt en vi skal holde litt utkikk med I dag, tror jeg. Skal vi høre hva yngstemann har å si da? Hvordan følelsen etter et sånt døds? Jeg kalm. Du kalm? Hvorfor det? Ja, jeg spiser mye pizza I sted. Men du fornøyd med selve gjennomføringen jeg har på? Ja, det veldig fint. Hvor langt kan du gå? Kan du vinne det her, eller? Forhåpentligvis, ja. Her går det bra for deg, eller? Ja, kvart. Ja, Mathias, du sa det innledningsvis at denne mannen kunne nå langt. Nå leder han altså Ravn Kamfjord. Med ny mann på toppen, vi bare kjører på videre. 200 mann altså som vi skal ha gjennom Sindre År og Holte 24 år. Han har 3 seire på rad, han I Ekstremsport VK, og det en voldsom sprut. Rast opp av vannet. Ja. Her igjen ser vi en solid døds. Det også en veldig sen looking på han. God sprut. Dette tror jeg dommerne liker. Vrir seg, og så har han jo på denne der legendariske 501-buksa. Det jo det. Man skal jo ha donger I bukse, skal man ikke, Mathias? Jo, det jo på en måte den klassiske dødsuniformen fra 70-80-tallet. Stammer vist nok fra gutta som tok sofaen før dødsen dukket opp. Og har blitt med over til dødsingen. Ja, så ser vi at publikum ivrig når Bendik Alm står på toppen. Lørenskog dødsekrest. Dette en mann som var forhåndskvalifisert. Han var nummer 7 I VM I fjor. Han debuterte I 2014 og har holdt på med dette noen år. Han en erfaren dødser. Ja, altså her, hva skal man si? Det også litt publikumsfrieri her. Prøv på en måte å legge inn et eller annet personlig element her. Jeg vet ikke helt hva han gjorde med den fingeren, men... Skal vi se her hva dommerne mener. Noen prøvde han I hvert fall å charmere. Ser vi det I slow motion her. Hvem han peker til? Det publikum da? Jeg vet ikke. Kjeft litt på publikum.
fjor så var det sånn at publikum kunne være med og gi poeng. Det det ikke I år, men han gir dem en liten advarsel, for han skal videre an, og han skal vise seg fra sin beste side. Får vi se da om han kan gjøre det I semifinalen. Ja, 23. plass, dessverre, det holder ikke. 34,5 poeng. Vi går videre, en ny mann på toppen, og denne her mannen også meget spennende, Håkon Høie. Han vant Bruno-prisen han I 2017, han hadde 7. plass I fjor, og han har 3. plass fra 2016. Ja, Håkon Høie vant altså Bruno-prisen I fjor, det da beste klassiske døds, så her skal vi bare følge med nå. Ja, det pent, veldig pent. Han har et lite joggelement I starten her, før han strekker seg ut I X-formasjon. Se en lukking også på han. Og så det jo sånn at hvis vi kan repetere rast, hva det dommerne ser etter nå I slow-mo? Her ser du fart ut fra hoppet. Det en rolig, fin, kontrollert bevegelse. Skal vi se her I landingen, det ser han strekker seg ut. Se en lukking. Dette pent, og kjapt opp fra vann igjen. Og når han kommer da under vann, så lages en luftboble. 18. Plass! Ja, der ble dommerne ikke helt fornøyde. Se på det ansiktet. Han ser overrasket ut selv. Ja, dette var veldig uventet. Mannen som har så mange priser. Ja, dette var litt overraskende. Du enig I dommeren? Ja, nei, dessverre. Du ikke enig? Ikke enig? Nei, men det sånn det. Livet sånn. Ja, en veldig skuffende mann der sånn, gikk mest sannsynlig da ikke videre, vi skal finregne og se at det ikke stemmer. Og så da, en spanjol på toppen. Ja, det Juan fra Menorca. Har altså tatt hans andre tur til Norge I år for å dødse. Det spant! Ser du, der var han rast oppe, så det tror jeg dagens raskeste exit. Dette smalt, jeg hørte det smalt helt ekstremt inn I mikrofonen her. Her snakker vi virkelig om å eie luften, vanvittig energi. Flere elementer, han klapper mellom beina og... Dette noe helt nytt, dette har vi aldri sett før. Nei, han bringer med seg noen nye elementer som vi ikke har sett på de norske dødserne. Så det et stort dødsmiljø på Menorca. Venter han på poengskålen. Are you happy? I'm happy. I think I got it super right. The sound when you hit the water was really high. Was it painful? No, it's all technique. All technique. Yeah. It's 5th place. 5. Okay, it's okay. Are you happy or not? I wish I get the first place, but everybody wants that place. Ja da, 5. plass på mannen fra Menorca, og det gjør at han kommer videre og meget fornøyd. Dommerne har gitt oss noen overraskelser I dag. Flere overraskelser skal det bli, for nå står altså Simon Kungen Åland på toppen, og dette en showman. Han absolutt en showman, også en som har vært med lenge. Han også en av de som har gjort det bra på klassisk død, så har vunnet Bruno-prisen både I 2015 og 2016. Var altså nummer 5 I VM I fjor. Så denne mannen, han både god på den klassiske dødsen og freestyle-dødsen. Nå det den klassiske dødsen vi følger. 15 mann skal videre. Ja da. Dette også veldig, veldig pent. Han har en utrolig fin fart ut fra hoppet. Og en slags vridning, altså han leker I luften. Koser seg. Dette pent. CVD slå-mo mannen fra Lørenskog altså. Smikk rett for å treffe vannet. Skal vi se? Ja da, 7. plass og går også videre der. Simon Kungen Åland. 4. plass altså. Unnskyld, 5. plass I fjor. For mannen som ble nummer 4 I fjor, han står på toppen. Bergenseren Arne Haugland som vil ha med seg publikum nå. Han ønsker at alle skal klappe I takt. Dette altså veldig bra. Han strekker seg ut så langt han overhovedet kan. Det ligger jo liksom I en omvendt... En slags omvendt banan. Du kan ikke strekke deg særlig lenger ut enn det. Holder det lenge og frir til publikum.
virkelig ble nummer 4 altså i VM i fjor. Han 27 år, han går for å vinne. Denne konkurransen skal vi se om han kan få til det. Da må han altså komme seg videre og bli blant de 15 beste. Og dommerne skal avgjøre det. Ja, 44 poeng på Arne. Femteplass, han videre til neste runde. Ja da, det godt. Velfortjent. Velfortjent altså, for han kommer seg videre da til fristil. Ny mann på toppen. Dette Per Kristen Andenes, tredjeplass i VM i fjor. Han 42 år, og han har dødsa i mange år. Ja, her ser du han. Han på en måte strekker seg ut veldig sent. Det gir han også veldig kort tid til å lukke seg. Det viser også mot. Og også en typisk støtter som koser seg i luften, eier luften. Og en klassisk rekelanding på han også. Strake armer og bein. Dette pent. Ja. Venter vi på poengskår da, for å se om han kommer seg videre. Andreplass ute! Mannen som ble altså nummer 3 i VM i fjor ute! Nå tror jeg... Det var overraskende. Ja, vi får høre hva han har å si. Er du ute? Er det skuffende, eller? Ja. Bra tredjeplass i fjor. Hva var det som gikk galt? Jeg tror jeg rett og slett bare slipper på, vet ikke helt hva jeg gjør, og lander litt opp på nakken. Så... Det ikke en ren døds. Det konkurransen såpass hard at jeg får nesten bare bite i at det ikke bra nok. Neste år! Neste år. Dessverre altså. Dessverre, han kom seg ikke videre, men mannen som står på toppen nå, Philip Julius Døvår. 3 ganger verdensmester. Denne mannen satser vi på å gå videre. Det skulle jeg tro. Ja da. Ja. Han altså verdensmester fra 13, 14 og 15. Holder dette til å komme seg videre? Ja, det skal jeg tro. Vi har fått noen overraskelser her og snakket litt mot dommerne, men dette her kan ikke annet enn å gå bra. Du ser han oppe av vannet lenge før spruten har lagt seg. Og har en fin, rolig bevegelse og kontrollert i luften. Dette veldig bra. Hvordan har følelsen etter dødset? Ja, meldfornøyd. Jeg tror det er bra. Hva sier du om nivået i år? Ja, det helt sinnssykt. Det har aldri vært så høyt. Er du nervøs for å se scoren om det går, om det holder? Ja, det er det. Femteplass. Tror du det er godt betalt? Hæ? Tror du det er godt betalt for dommerne? Ja, jeg synes det er greit. Det er brukbart. Det er i angrepsposisjon. Er du spent på om mannen skal stå der oppe nå? Ja, men jeg er spent på de neste rundene. Altså fra 13-14 og 2015, som var sånn passe fornøyd femteplass, for dette regjerende verdensmester. Han var verdensmester i 2017, han var verdensmester i 2018. Skal vi se hva han kan få til nå? Dette en mann som virkelig har tatt de unge med storm og sporten. Verdensmesterskap i dødsing til en nytt nivå. Ja, det vil jeg absolutt si. Jeg anbefaler også folk å søke opp Truls Storm på YouTube. Det perfeksjon. Han leverer, Truls Storp, han leverer. Varene 19 år gammel altså. Så tredjeplass fra en konkurranse som var tidligere i år. Men nå det VM som står på agendaen, og han har sagt at han skal gjøre alt for å ta denne VM-titlen for tredje gang. Men det gjenstår å se hva dommerne sier da. Nå ble det sagt fra ekspertkommentatoren. Er du enig? Jeg må se skåren så mye. Jeg burde flytt Charles. Er du spent på skåren nå, eller? Jeg skal se nå. Du fornøyd med prestasjonen? Ja. Tredjeplass. Out. Er du best i klassisk eller fri? Fristil, ass. Coming up! Ai, de som var antatt de definitivt sterkeste er ikke på toppen av resultatlista, for der står det en mann med navn Ravne Kampfjord, som vi i hvert øyeblikk skal få opp på lista, som rett og slett har imponert oss, Mathias. Ja, absolutt. Som jeg sa, vi skal følge litt med på han. Vi har også Fredrik Amundsen, de er på en delt førsteplass, som vi ser her. Så dette her er det åpent. Flere av disse gutta har jo svært spennende ting å vise i fristil-runden.
Så ja, for det gikk til å ta med seg momentet fra klassisk og finne på noe spektakulært I semifinalen. Ja, som dere ser altså, nå vi gjennom den klassiske dødsen, kvartfinalen, og vi skal altså ha 15 stykker videre av disse 32 til den neste nivået, semifinalen, der vi skal se en fridøds. Hva fridøds? Unnskyld? Når vi skal I gang med semifinalen, hva kan vi se da på denne freestyle-dødsen? Fridøds eller freestyle, ja, da vil vi se elementer av rotasjon og målberger, elementer, saltor, skruer. Men igjen selvfølgelig, dødselementet må med, strekke seg ut og lukke seg. Jeg har sett tendenser til at kanskje mange rotasjoner og veldig tekniske hopp har gjort at dødsen forsvinner litt. Og jeg vet at dommerne ser fremdeles etter den gode kontrollerte bevegelsen og at dødselementet kommer tydelig frem. Så jeg tipper nok at de som satser på litt enklere teknisk. Og vi straks altså tilbake med semifinalen, men før det så skal vi ha en ørliten reklamepause.
Velkommen tilbake til verdensmesterskapet i dødsing fra et stappfullt Frognerbadet. Men det ikke bare glade historier som vi kan med dere herfra. Petter, en av legendene I miljøet. Dette ditt 9. dødse-VM. Og dessverre det siste. Har du bestemt deg for noe? Ja. Den slutningen tok jeg nå, at dette mitt siste VM etter, som du sier, 9 år. Og det føles egentlig fantastisk bra. Du den nest største deltakeren her. Du hadde ditt første døds I 1983. Kan du si om hvordan det fra? Fra femmeren på Frognerbadet, 10 år gammel, satte jeg min første døds etter å ha sett på de gamle legendene. Albin og hele den gjengen der sånn, som rullet I gamle dager. Og nå tiden moden for meg også til å trekke meg tilbake, og jeg føler jo at det en ny generasjon, eller egentlig flere generasjoner som kommer bak meg, som kommer til å føre den arven videre, og det både jeg og alle som har holdt med dette her I mange år veldig glad for. Hvordan var dødsing på 80-tallet når du fløy rundt som liten kid der oppe, og hva var det handlet om da? På 80-tallet så handlet det jo om å være den tøffeste gutten I gata. Da kom jo, eller på 60-tallet kom jo disse NATO-soldatene ned, og nordmennene måtte vise hva som gjaldt, og sånn startet dødsing. Gjennom 70- og 80-tallet, og da bodde vi jo på Frognerbadet. Vi var her hele tiden, dette var vårt fritidshjem. Og så døde det ut på 90-tallet, og så tok vi tak I dette her med VM på 2000-tallet, og nå det det I dag. Og se her, det helt fantastisk, og nivået på dødsingen her også. Langt over hva jeg tror vi kunne I det hele tatt drømme om back in the days. Se på de gutta som står rundt her, hvis vi ser på at for eksempel Truls Torp. Ja, jeg fant det ut at jeg jo, hvis jeg legger sammen alderen hans og kompisen hans, da jeg fortsatt eldre enn begge to til sammen, så tiden moden for å trekke seg tilbake nå, føler jeg. Du ikke pappaen til noen her, eller? Jeg ikke pappaen til noen, og jeg ikke pappa som vet om heller. Hvordan det å ta farvel med det sirkuset her, da? Ja, det føles greit. Det føles greit med en fin døds. Jeg følte jeg avsluttet med verdighet, og så skal jeg en tur opp og si farvel I neste pause, tenker jeg, og så det over. Men det blir ikke en offisiell døds. Du skal ta et siste dødsfarvel med publikum, og det slutten på... Føles det litt velmodig? Nei, da. Det føles faktisk veldig bra, og det føles deilig å avslutte konkurransedødsingen med den klassiske jeg satt nå, så jeg godt fornøyd. Ja. Takk skal du ha. Selv takk. En legende takker av, og kanskje nye legender skapes I dag. Det klart for semifinalen. Det klart for semifinalen. Hvor modig det da at Petter Andresen gir seg bringbærbåten fra Lærdal, men sånn det. Tiden går videre, nye generasjoner kommer til, og vi har aldri hatt så mange unge utøvere som I dag og denne konkurransen. En verdensmester altså skal kåres. Vi har vært gjennom de klassiske dødsene. 32 dødsere har blitt til 15. Nå står det en ærmann her som har klart en fristilt døds, Mathias. Det gjør vi. Her ser vi med en gang elementer av rotasjoner. Dette en pen og ren rotasjon. Screwdriver. Ja, det var første fristil-døds, det som vi fikk se her nå I slow motion. Skal vi se hva slags betaling han får fra dommerne da. Sitter altså noen dommer og vurderer dette. 5 stykker gir en score fra 1 til 10 som blir da slått sammen. Det blir altså 79 poeng og leder altså som første hopper I fristil-dødsen. Men det kun 15 stykker nå, og så det bare 8 som kommer videre til finalen. Det det. Her ser du altså det poengene fra forrige runde I klassisk døds som kombineres med denne rundens score som utgjør resultatet og bestemmer om de avanserer til finalen. Så Vetle Kili da, som skal gi seg ut på sin fristil-døds. Her ser det jo ut som han ikke kommer helt rundt, men han klarer å hente seg inn. Det jo en Målberger, det vel, med et grab-element og til døds. Ja, fikk jo da en golden ticket fra Fagerstrand Grand Prix. En ung her mann tar en slow-mo Målberger, og det smeller inn I studio her. Ja, det smeller veldig bra det der. Han ganske sent rundt, altså, men klarer virkelig å hente seg inn. Jeg tror det blitt spennende å se hvordan dommerne bedømmer dette. Den scoren, den venter vi på. Et annet uttrykk. Han ser fornøyd ut selv I hvert fall. Hva tror du, hvordan tror du det går? Jeg har faktisk ikke peiling på hvordan det går, ass. Ting gikk litt skjeis, så jeg mistet kontroll, men det må ha sett litt bra ut. Det vondt? Ja, akkurat det smalt jævlig, ass. Hvor det mest vondt?
egentlig så gjør det ikke så jævlig vondt, det bare varmt, ass. Førsteplass så langt. Ja, får se hvor lenge det holder. Vi får se hvor lenge det holder, ja, for det som sagt bare 8 stykker som kommer videre til finalen. Ny mann på toppen. Denne mannen, han svensk. Andreas Sandberg fra Östersund. Skal det være en svenske da som blir verdensmester? Fristil dødse. Og mann kjapt da. Altså, veldig, veldig pent. Det en... Altså, er dette like publikum? Han har imponert damen her, det det man skal. Utvilsomt. Der lykkes han helt klart. Ja. Nei, dette synes dette ser veldig bra ut. Han er jo fint og strukket ut. Kanskje litt usikker i rotasjon 2 der. Vi får se hva dommerne sier. Fristil døds, som vi inne på nå. Vi har hatt den klassiske dødsen. Hvordan vurderer man en fristil døds? Det som jeg sa, det igjen, du skal eie luften, du skal ha kontroll og flyt, du skal ha dødselementet godt synlig. Du så her den ene kameravinkelen, så kom han litt over på siden, men allikevel opp, går opp i ledelsen og får god score fra dommerne. Dette en ny, det står en ny mann på toppen av tårnet, kanskje den regjerende mesteren når det kommer til den klassiske dødsen. Vi får se hvordan han klarer seg i fristil-dødsen, det der han har slitt tidligere. Ja, der ser du Cabello holder seg til en klassisk døds. Han har jo også en annen signaturdøds, som denne armen foran ansiktet, ser altså ikke landingen og må bare stole på instinktet for å time den landingen. Han Men som jo... en fristilsdøds, så mangler nok denne noe. Vi får se hva dommerne sier. Ja, var nummer 11 i VM i fjor, da, men som dødsaren har vært inne på, det så høyt nivå. Venter veldig spent nå Magnus Cablo Skjefstad på poengskåren. 33 år har han blitt. Har du vondt? Nei, det ikke det helt vondt. Vær ærlig. Ja, det gjør så vondt at det jævlig. Hvor gjør det vondt? Skulderen. Men det så mye mennesker her, så vi må late som at vi har det bra helt til vi kommer under på nedre blad, og så kan vi begynne å skrike. Er det smart å ikke se når du på vei ned for 10 meter? Ikke gjør det. Tredjeplass så langt. Ja, deilig. Tredjeplass så langt, så får vi se da hvor lenge det holder. Som sagt, 15 dødsere som står på toppen, og det bare 8 som går videre. Ny mann på toppen. Dette ikke gamle gutten, Kristoffer Bekkevold. Dette en av de yngre gutta da, som har entret dette gamet. Ja, her det jo noe forlengs salto, litt kupert. Det er jo ikke så vellykket landing, dessverre. Jeg tror nok at dette blir straffet litt av dommerne. Dobbel forlengs, og så lander han litt på siden der. Får litt på siden, beina først. Dette blir nok en ikke så høy score. For det ideelle er vel å se, han er ikke fornøyd. Han er ikke fornøyd. Bomme på landinga. Det er jo det optimale. Det er jo landet som en reke. Ja, femteplass. Det foreløpig sisteplass, det så langt. Og så da, denne mannen, Simon Kvungen Aaland. Skal vi se hva han kan få til. Dette var jo en av de gutta som var prekvalifiserte. Nå skal han gjøre sitt fristil døds. 22 år altså, vant Bruno-prisen i 2015-2016. Og det gjør du med den klassiske dødsen da. Skal vi se hva han kan få til på fristil. Femteplass i VM i fjor. Vi har med seg publikum. Han har en døds med en slags horisontal rotasjon. Skal vi se om han kjører den på nytt i år. Vi har med seg publikum. Ja, venter da på å ta med seg farta. Ja. Det gjorde nok vondt. Det gikk ikke så bra, dessverre. Et tappert forsøk. Ja, bommer på landinga. Se på kroppsholdningen i det han går og treffer vannoverflaten. Ja. Det er så vondt ut. Det gjorde litt vondt. Hva er det som skjedde for noe?
Vår meta til å svare. Det skjønner vi. Det jo selvfølgelig en skuffet Simon som må gå opp av vannet. Han var jo en av forhåndsfavorittene, men klarer ikke helt å levere her. Bommer, for det så mange gode I den yngre generasjonen. En ny mann ut, Emil Lybæk. Dette også et ung herrmann som veldig, veldig god. Tror jeg dommerne likte. Her ser det ut som man skal ta en klassisk støtt. Og ut av intet kommer det en rotasjon. Dette kroppsbeherskelse og kontroll på veldig høyt nivå. Vi snakket om innledningsvis. Emil jo da et nytt blad I VM-sammenheng. Klarte ikke å kvalifisere seg I fjor, altså, men vant I Lillesand og fikk en golden ticket til hovedkonkurransen her I dag. Dette solid, altså. Han ser fornøyd ut. Så du skal gjøre en klassisk dødt, og så vrei du deg rundt. En liten luring den der, altså. liten luring. Hvor lenge har du øvd på den? Nei, vi lærte den I vinter og bare fant på å gjøre det fra tieren, så det funker, ass. Du har hatt den I skuffen, og så drar du den fram nå. Ja, si det sånn. Inn på første plass. Hæ? Inn på første? Yes! Kan du vinne det her, eller? Nei, jeg vet ikke, ass. Vi må bare prøve mitt beste, så ser vi hvordan det går. Dagens første tier. Takk. Gratulerer. Som han sier, han bare prøvde på det I vinter, og det jo noe av det som har blitt gjort på idretten. De har bare dødsa mer og mer og mer og mer. Ja, absolutt. De trener mer. De bruker tid på dette her og teiper på hoppene sine. Og det gir jo selvfølgelig resultater. Men det gjør jo også at en del av de gamle gutta som har ledd på rutinen kan falle. Så ny mann da fra Menorca og prøver seg på noe helt nytt. Klassiske dødsen, så var den med klapp. Hva kan vi si om dette? Dette ser jo veldig pent ut. Teknisk kanskje ikke det vanskeligste, men han har jo veldig fin stil og klarer å komme seg rundt. Skal vi se hva dommerne sier til dette. Juan har jo absolutt ambisjoner om å vinne VM her I dag. Vi skal se om han klarer det. Are you happy? I'm happy. I don't think I can land it, and I landed. I'm super happy. And what do you think the judges will say? I think they will judge great. Fifth place? Oh god, really close for the final. Don't think I can get the final with a five. Are you disappointed? Yeah, I wish with like second place or something like this. I don't think I can increase the final with a five. Good luck. Thank you. Ja, det som han sier. Det så mange gode på toppen, og det kan bli vanskelig. En femteplass, kun åtte som skal videre. Dette en ny herrmann fra Bergen, Arne Augland, som også god. Han rågod, han har vært knallgod. Han har vært på toppen I så mange konkurranser, og kan være en av de som skyver han ned på resultatlisten. Skal vi se hva Arne Augland får til. Det går vann inn I studio igjen. Her ble det litt vått, ja. Arne Haugland altså, skal vi se hva han kan få til 27 år, altså andreplass I VM 2015, han går for å vinne år, fjerdeplass I VM I fjor, når skal han nå toppen? Og også for en slags målbergevri her, han strekker ut I luften, dette jo pent, litt sen looking, han kommer seg ikke helt sammen, skal vi se, hva kommer det sier? Ja, foreløpig andreplass. Hvor er det plass? Det jo fortjent. Det var et bra hopp. Det betyr at mannen fra Menorca skjøvet ned til en sjetteplass. Kan altså ikke falle utenfor de åtte beste. Da kommer han ikke videre til finalen. Ai, det begynner å spisse seg til. Det har blitt mange overraskelser. Og skal det bli en overraskelse for denne mannen da, Filip Julius Devor. Han var verdensmester I 2013, 2014, 2015. Men så var det en yngre kar som tok fra en VM-tronen. Truls Torp var det. Skal vi se da om han kan gjenerobre verdensmestertittelen. Han så konsentrert. Se det blikket, folkens. Tidligere stuper. Det pent. Fint stil. Altså, som du sa, Filip jo stuper I bånd. De har jo en tendens til å kanskje ha en litt vel clean og ren stil fra dødsingen. Det skal jo være litt rufsete I dødsingen. Men absolutt en utøver som klarer den overgangen helt utmerket, selvfølgelig, med tre seier I VM. Dette fint og kontrollert. Jeg tror dette skal bra. Jeg tror dommerne liker det. Jeg tasset på at det ble bra. Så får vi se da.
det sånn at du sparer det beste til en eventuell finale? Jeg prøver jo det på det, da. Men det ikke alltid like lett å skjønne hva dommerne vil ha. Men dette ble andreplass, så det du fornøyd med. Det jeg veldig fornøyd med. Takk. Ja, da andreplass det på Filip Julius, det hvor når det gjenstår fem mann. Og det betyr at han er sikret en plass i finalen, og det blir utrolig spennende. Og så er det Tor D. Samuelsen da. Denne mannen, han har en kone som ligger høygravid, har egentlig termin om noen få dager, men han har fått lov å være her på lånt tid. Men han sa han var litt nervøs før start. Skal vi se hva han får til. Et godt forsøk, men kommer seg ikke helt ut der altså, og lander jo en... lander jo med beina først. Ja, skal jo ideelt sett da lande denne rekeformasjonen, det det dommerne vil ha. Og du ser han bommer der. Ja, lander jo med beina og knærne først der, og... ser jo pen ut. Det pen og fin stil i luften, men kommer nok til å blø litt på den landingen der. Skal vi se da hva en fremtidig pappa har å si. Bommet litt med landingen der, eller? Ja, unnoterte litt. Det vanskelig å treffe den når du ikke ser landingen, så spørs om dette går. Ja, ender vi opp i smerte, eller gikk det greit? Nei, så litt stjerne å lande, men kramp i tåa. Hva slags betaling tror du du får for det her, da? Ja, da er vi ute. Ja, vi er ute. Da må vi se. Tord Samuelsen er ute. Det blir bare overraskelse på overraskelse. De vi trodde var garantert videre i finalen er ute. Rasmus Brøger står på toppen. Denne mannen, han har virkelig imponert oss. Ja, det er gøy at det kommer nye dødstrim på den måten. Så jeg har fått på ny speedo. Veldig spent på hva han finner på her nå i freestyle-runden. Dansk mester. Igjen så blir studio vant her. Ja, det gjør det. Det er en kraftig kar, Rasmus. Klapper mellom beina. Det er jo leken i luften og fin strekk ut der før landingen. Spørsmålet er om dette blir spektakulært nok for å avansere til finalen. Uansett er det jo... imponerende innsats fra Rasmus fra Danmark. Ja, da dansken skal vi se om han kan komme seg til finalen da. Da må han virke. Ja da, femteplass forløpig. Og det er tre igjen. Kan det gå da? Det er på hengende håret. Ja, det er på hengende håret. Fem. Skal vel strengt tatt akkurat gå. Femteplass, er du fornøyd med dere? Ja, det er greit for å være første året, tenker jeg. Så det... Tror du det holder til finalen? Ja, det... Ja, jeg tror det. Jeg håper det. Vi får se. Du er i finalen. Jeg er i finalen. Oh, ja. Og nå kommer sola, det er perfekt. Da får du sol på. Ja, jeg trenger litt sol på låret. Fy faen, mann. Jeg skal ordne det. Ja da, sola den entrer arenaen, og Herman han er i finalen. Men da, folkens, to ganger verdensmester. Han flørte med kamera, han flørte med oss, han flørte med dommerne. Hva kan den regjerende verdensmesteren få til, Truls Torp? Det er jo blitt en legende allerede innen den sporten her. Signaturen. Ja, dette er signaturen, en forlengssalto. Det er jo det hopp han vant på vant VM med i fjor. Fikk en utrolig bra score da. Dette her, han mister kanskje litt overraskelsesmomentet, nyhetsverdien. Skal vi se hva dommeren gir da. Får jo med seg cappen på under vann da. Men dette er altså signaturdødsen til Truls Torp. 19 år gammel. Jeg ser jo dette her. Dette burde gi en høy score. Det er lite å sette fingeren på her. Han virkelig er i luften, og... Det er signaturdødsen din. Det er det, ass! Tror du det blir like godt premiert som i fjor? Andre. Er du fornøyd med det? Vent i finalen, vent i finalen! Hva kommer da? Hva kommer da? Det sykeste du har sett. Ja, det var Truls Torp det, som elsker å showe en showman er han, og vi gleder oss til å se hva Truls Torp kan få til i finalen. Men det er to mann igjen på toppen. Fredrik Amundsen har vunnet to ganger Vågalsprisen. Vågalsprisen som du vinner av når du har det kanskje.
kanskje råeste som man virkelig prøver på. Og skal vi se da hva som man kan få til. Åh, dette egentlig hoppet vi ventet å se. Dette hoppet feilte han litt på i fjor og fikk kne i haka, men denne gangen så sitter det jo veldig bra. Han kommer sent rundt. Ja, for i fjor så sto jo blodspruten ut etter dette hoppet her. Ja, det gjorde det. Her er det jo, det er krevende. Det er, han ser landingen sent, og denne gangen kom han helt rundt. Dette tror jeg blir bra. Bedre. Bedre. Forrige gang du gjorde det trikset i fjor, så sto blodspruten ut av halsen, men nå fikk du ikke noe kne i halsen, eller? Ja, men jeg blir 3 kilo lettere, så den er litt mer ninja. Inn på andre plass. Ja, det er bra det. Da blir det kanskje ikke bare Bålgangsprisen, da blir det kanskje VM-titteren også på det da. Ja, vi får se. Vi får se. Vi får se, ja, virkelig heva seg denne mannen. Vi får se hva han kan få til finalen. 8 mann som skal videre. 1 mann står på toppen. Han heter Ravne Kampfjord. Han er yngste mann i sirkuset. Bare 15 år. Er det han da som skal stikke om dette? Har imponert i den klassiske dødsen. Skal vi se hva han kan få til i fristilt dødsen. Er tidligere stuper. Oi, oi, oi. Veldig, veldig, veldig pent. Veldig fornøyd også. Skal vi se om dommeren er like fornøyd med det de så. Ja, det er vanskelig å... Vanskelig å definere dette oppe. Det er kreativt, og det er... Det ser ut som han virkelig koser seg i luften. Fin avslappet stil. Leker jo med lufta. Ravne Kampfjord altså. Det var en fett dødt. Tusen takk. Hvor lenge har du trent på det? Det er første gang jeg prøver den i dag, altså. Er det første gang du prøver? Ja, det er det. Blir du spent? Ja, jeg er videre. Da blir det finale. Ja, det blir finale, vet du. Og forhåpningene der er, har du noe mer på lager nå? Eller skal du bare fortsette å improvisere? Ja, det blir vel improvisasjon igjen, altså. Da, det blir spennende å se. Lykke til. Takk. Ja da, det var... Ravne Kampfjord som kom seg videre altså til finalen. Dette er resultatlista på fristilen. Emil Lybekk vant den altså foran Fredrik Amundsen, den regjerende verdensmesteren Truls Torp. Han ligger på en delt andreplass. For å se på resultatlista, vi har 3 stykker på en delt andreplass. Ja, dette blir veldig spennende. Her er det et par av de jeg i hvert fall har tenkt kan hevde seg i toppen. Jeg synes det er veldig gøy å se Fredrik Amundsen så høyt opp også, som gikk på en smell i fjor og endelig satt signaturdødsen hans. Den er veldig kul, altså. Her ser vi det altså i slow-mo. Her ser vi altså mannen som leder etter at semifinalen og kvartfinalen er unnagjort. Der finalen gjenstår altså med 8 mann da, som går videre til finalen. Og den skal vi se hvert øyeblikk, men først skal vi ta en liten reklampause.
Åsmundebadet bader i sol. 3000 tilskuere spente før det som går til å bli en episk VM-finale i døds. Sondre, hvordan har du det nå? Vi har det så utrolig bra, for det som du sier, sola skinner, og vi egentlig, vi sitter her som to spørsmålstegn, for vi har fått så mange overraskelser i dag. Vi hadde mange ideer om hvem som kunne vinne dette her, men når vi ser på lista over finalistene, ja, da må til og med daglig leder og ekspert i dødsing, og ja, daglig leder i det internasjonale dødseforbundet, du må riste litt på hodet nå, du også. Ja, nei, jeg synes dette veldig gøy. Det har jo vært de siste fem årene dominert av både Truls Storp og Philips Julius, vi ser jo nå at de nede på en tredje og fjerde plass, og Fredrik Amundsen ligger godt an, og selvfølgelig Emil Lybeck, som med i VM for første gang, leder da foran finalen. Nå har han jo ikke pengene med seg, så de starter med blanke ark, men han skal altså sist ut i denne finalen. Ja, og det gleder vi oss til å se. Det har altså vært et fantastisk show her i dag. I går så hadde vi 130 stykker som prøvde å kvalifisere seg. 30 stykker da som gjorde en klassisk støt. Så det 15 stykker som gjorde en fristilstøt. Så nå sitter vi igjen med 8 finalister. Hva kan vi forvente nå, Mathias? Nei, det klart. Nå vil vi se de aller beste dødserne. Det vil være tekniske hopp med stor grad av kontroll. Dette det ypperste av dødsere i verden. Ja, dødsing da, som har virkelig utviklet seg til en sport på et, som har fått et vanvittig høyt nivå. Jeg husker for 2-3 år siden så var det sånn at dødserne de dødsa 1-2-3 ganger i løpet av sesongen. Nå har Truls Storp, han har 1000 døds. Ja, han sier så. Han, som han sier selv, han gjør ikke så mye annet. Så disse gutta kjører rundt i vinnebilen fra i fjor og dødser der de kan. Det klart, da må de gamle gutta øve seg litt for å henge med. Men vi skal gå i gang med finalen, folkens. Vi ser at publikum de reiser seg, og dette skal de få med seg. Det nesten så vi må gjøre nå, for sola den skinner så godt inn i skjermen at vi nesten ikke ser noe her. Værguden på vår side, og mannen som skal få lov å åpne finalen, han står på toppen nå. Dette altså Rasmus Brøger, det dansk. Og dødser i speedo, det jo egentlig sånn at man dødser da i en avklipp 501-bukse. Skal vi se hva han får til? Oi, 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 dette her var jo pent. Mulig, det nesten litt for kvint, altså. Den, han viser jo kontroll og en slags strak, krypert forlengsvariant. Ja, har jo tatt dødsen til et nytt nivå nå, men så er det som du sier, ble veldig pent. Dette jo ikke en stupekonkurranse, og det ser veldig pent ut akkurat her. Ja, vi skal se hva dommerne sier. Ja, det de som alt som bestemmer. Rasmus har noe bakgrunn fra stuping. Ble det litt for pent, litt for stilrent her? Ja, jeg tror det var helt galt. Skal det være stygt, liksom? Jeg synes det skal være pent. Det skal være pent. Strekk tærne. Hva får vi til på skåret? 43, ja. Ja, kom igjen, da. Ja, ja. Er du litt fornøyd? Nei. Jeg vet ikke hva jeg skulle gått på, men... Lykke til, da. Jeg kom i finalen, takk. Ja, Rasmus Brøger er altså som fikk mange syver, og jeg tror kanskje ikke det holder. Skal du være helt på toppen i finalen? Men før vi rekker å vurdere mer om det, så er det en ny mann på toppen. Fra Bergen, Arne Haugland, entrer tårnet og setter seg ned, faktisk. Men får beskjed om å fortsette showet. Skal vi se hva han kan få til. 27 år, altså. Andreplass fra 2015. Oh! Oi, oi, oi. Dette nydelig, i hvert fall fra TV-bildene å dømme. Dette minner jo om signaturen til regjerende verdensmester Truls Storp da. Ja, vi har sett denne dødsen fra flere utøvere. Det er en fin vri på en fristilsdøds det her. Det er en rotasjon. De kommer sent rundt, og... trekker seg sammen set her. Dette veldig pent. Dette er nok helt sikkert oppe i ledelsen. Åh, hvordan var følelsen etter den der? Åh, det var deilig. Det var helt nydelig. Nei, faen, det er gøy å se her i finalen, altså. Hvordan? Førsteplass? Nei, det er jo...
Den faen ikke gale. Hva sier du om vi skår det? 9, 8,5, 8,5, 9. Ja, 9 det. Deilig. Det en jævlig god stemning. Beklager banen. Det godt. Ja, det god stemning det. Arne Haugland er altså som ligger på en foreløpig førsteplass. Men så er det noen hoppere, da, eller noen dødsere som står i toppen som gode. Neste mann, han svensk, han står på toppen nå, puster ut. Han veldig, veldig spent altså. Sa at han hadde noen nerver og håper å holde orden på de. Er det svenske da som skal bli verdensmester? Det gjenstår å se. Oi! Det var et tappert forsøk. Legger altså inn både en grab og en rotasjon i det hoppet. Det blir kanskje litt for mye å holde styr på for svensken som lander litt sånn halvveis på rygg og side. Det der kjenner han nok godt i morgen. Ja, den ideelle måten er vel å lande i en rekeformasjon. Han bommer stygt på det. Ja, vi gjør det. Skal vi se da om han får trekk fra dommerne. Landet du på nacken här eller? Ja, lite grann. Nej, men det var in it to win it där. Ja, sist eller först. Det var tanken. Lade du in lite för många element? Det gjorde jag. Ja, men det är show, det är roligt för publiken ändå tror jag. Jag kan se någon slå sig, men det går bra med eller gör det väldigt ont? Ja, det känns lite grann nu det gör det. To e-bux och ett par öl så är det säkert. Vad sa du? To e-bux och ett par öl. Ja, nu blir det fest. Nu blir det fest. Ja, nå blir det fest, det det ingen tvil om. Andreas Sandberg der, altså, han får litt straff. Han, det holder ikke egentligen med til en forløpig tredjeplass. Og med det, folkens, Ravn Kamfjord står på toppen. Han så konsentrert nå. Skal vi se hva han kan få til. Han den yngste etter gamet, bare 15 år gammel. Åh! Det der er ikke lett. Her tar han en forløpig salto og ser egentlig ut som han ferdig med rotasjonen sin. Og skal ut i en dødsformasjon, men legger inn enda en salto. Dette er ikke lett, altså. Det har da flere NM-titler i stuping, og nå er han blant de beste i dødsing. Ja, mailer denne. Dette tror jeg dommerne vil like. Ja, det skal Mathias få gjøre sammen med Ram Kamfjord. Få se den dommerskåren. 15 år gammel og imponerer i finalen. Er det sånn dødsing at Martin Ødegaard, det? Ja, det er sliten. Er du sliten? Ja. Hvorfor det? Det er mye energi da, prøvd oppi her. Så, ja. Nå kommer skåring, andre plass. Ja, det er helt greit. Det er helt greit. Neste år, når er det du kommer til å pike som dødser, tror du? Jeg vet ikke. Jeg tror det skjedde i år, altså. Hvis den andre plassen holder seg, så blir jeg veldig glad. Ja, har fremtiden for sine føtter denne mannen, men det holdt altså kun til en andreplass foreløpig. Det flere mann som står på toppen av tårnet. Neste mann, det Philip Julius Devold. Og denne herre mannen, han verdensmester fra altså 2013, 2014 og 2015. Hva kan han få til nå? Oi, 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 ja, dette veldig, veldig, veldig bra. Han har jo den litt sånn rufsete stilen. Hvis du sammenligner med Rasmus, den andre stuperen, så klarer han på en måte å riste av seg det der kline som kom fra stupingen. Og har en slags screwdriver som roterer rundt sin egen akse to ganger, og har en fin avslutning med en avslappet god strekk ut, og nailer jo den landingen der. Dette tror jeg dommerne vil like. Du har vært med så mange ganger, du kan nesten bare bedømme selv. Hvordan gikk det her? Jeg faktisk litt usikker. Ja, men jeg tror det ikke bra, men jeg faktisk litt usikker. Tror du blir verdensmester, eller? Jeg håper selvfølgelig det, men jeg vet at det mange sterke konkurrenter som kommer etterpå. Da får vi snart se. Skåren kommer opp nå. Det kan kanskje holde det til en VM-titel. Det gjenstår å se, for det tre mann igjen som står på toppen. Det
dette en kjempeskår, og det klart, disse gutta skal virkelig levere nå for å klare å hente inn det. Så det. Regjerende verdensmester og mannen som har en vanvittig stor fangarde her på Frognerbadet, Truls Torp. Har mange signaturer, skal vi se. Gå for samme igjen. Ja, dette var jo også en signaturdøds. Han har en... Også en rotasjon rundt sin egen akse, men med en slags splitt I beina og armene på hoftene. Hvis du ser litt på Instagram av kidsa som dødser, så vil du se akkurat denne dødsen her ganske mange ganger. Sterkt opplagt at Truls inspirerer mange I den yngre garde. Ja, hva Truls har å si, det får vi vite nå. Du fornøyd med å hoppe der, eller? Støtse? Hva sier du? 9,5, 9,5, 9,5, 9,5, det holder til 56,1 poeng. Og så får vi se da om det holder. Han hysjer på publikum som Petter Northug, men vi får se da, for det fortsatt to mann som står på toppen. Denne mannen, han står med... Ja, hva skal jeg si? Han viser ikke mye følelser. Fredrik Amundsen, to ganger Vågalsprisen. Dette en mann som tør. Ja, han tør virkelig, og hans signaturdøds jo et litt sånn leve-og-la-dø-hopp. Det kan gå veldig gærent, og det kan gå veldig bra. Ja, blodsprutten, den sto I fjor, så får vi håpe det går bedre nå. Fredrik Amundsen. Oi, oi, oi. Skjønner ikke at det da ikke gjør vondt. Det er så vidt han kommer seg rundt. Altså, det er spektakulært. Og det smeller, og det spruter. Vi skal se hvordan dette går. Det altså delt førsteplass mellom Filip Julius og Truls Torp, foreløpig. 156,5 poeng på begge to. Hva sier reglementet da? Vi skal fortsatt ha en dødser igjen, men... Dette kan kanskje bli omdøds. Du spent på skåren her nå, eller? Ja. Ja. Hva tror du selv da? Jeg må jo komme dårlig an. Du skuffet over det, eller? Nei. Jeg slipper å kvalle til neste år. Ja, litt skuffet tror jeg han var, altså. Det holdt til en femteplass. Det kan bli en sjetteplass, for det står en mann igjen på toppen. Han heter Emil Lybeck. Han helt ny I dette gamet. Ja, dette helt rått at vi har et nytt uskrevet blad på toppen av tieren nå. 24 år altså, fikk en golden ticket fra Lillesand. Holmsbø dødsekrets. Oi, oi, oi. Dette råskap. Se hvordan de klapper. Ai, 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 ai. Nå, folkens, skal vi vite hvert øvrig. Det rått. Han har jo en horisontal rotasjon på nesten en omdreining, og samtidig går to ganger rundt seg selv. Han har en pen landing her. Dette blir veldig spennende. Det har ikke kommet. Skåren har ikke kommet gjennom, men hvordan følelsen? Det føles bra, ass. Ja, jeg mistet litt oversikten I lufta, men bare gikk for det. Men jeg landet I dødt, så det var bra for noe. Du nervøs? Du kan, om et par sekunder kan du være verdensmester. Jeg dritnervøs. Så jeg vet ikke hva jeg skal si, ass. Mye betyr det. Her kommer han nå. Og I år 2018 tok han alle med storm. Han skjøv regjerende verdensmester Truls Torp rett ned fra tronen. Han kom som lyd fra klar himmel og utklasset alle. Dette jo veldig gøy for dødsesporten. Det altså så mange som kan hevde seg I toppen, og Emil Lybeck kommer altså inn og vinner, og det jo 5 ganger 10 poeng. Dette vurderes altså som en helt perfekt døds av dommerne. Det vel kanskje den råste scoren vi har sett gjennom historien, Mathias. Ja, det jo vanskelig å slå den scoren, så...
får altså full pott fra samtlige dommere. Han sjarmerer alle. Dette er verdens beste døds per dags dato. Dette er rått. Det er bare å ta seg hatten. Ser vi det i slow-mo. Utrolig gøy hvordan da en dødser som ikke klarte å kvalifisere seg til VM i fjor, nå står på toppen av seierspallen. Det er helt rått. Og dette tror jeg de andre dødserne under han. Ja, vi får virkelig passe påskrevet her. Vi trodde vi visste hvem som da skulle være topp tre, men det er altså Emil Lybeck fra Holmsbu Dødskrets som utklasserer hele verdenseliten. Sånn ser resultatlista ut. Og det er en delt andreplass mellom Philip Julius Devor og Truls Torp, mens Arne Haugland fra Bergen tar fjerdeplassen. Gamets yngste mann, han tar en femteplass, Ravn Kampfjord, og så er det Fredrik Amundsen som blir nummer 6, Rasmus Brøger nummer 7, og Andreas Hamberg som nummer 8. Men Emil Lybeck, hva skal vi si om han? Hva skal vi si om han? Det er, jeg tror han har bakgrunn fra turning, så det er klart han har kroppsbeherskelsen godt i kroppen. Nei, jeg er litt målløs. Dette er veldig gøy. Dette er veldig gøy. Og ikke minst, det er jo gøy å både ha en danske og en svenske i finalen. Ravn Kampfjord, som du nevnte, er jo yngste mann. Har jo avansert litt fra i fjor. Det blir også spennende før neste års VM. Det begynner å synke litt inn, eller? Verdensmester, er du? Ja, det begynner å synke litt inn. Hvordan føles det? Jeg vet ikke, jeg har aldri vært verdensmester før, men det føles jævlig bra. Kommer liksom som en rakett og slår helt utrolig dødsvær, men hadde du egentlig trua på at du skulle bli verdensmester og stå opp noen annen? Nei, altså, jeg var bekymret på å klare kvarten, egentlig. Hvis jeg hadde fristil, men jeg vet ikke, ass. Det er det villeste jeg har vært med på noen gang, ass. Ser det ut som du blir litt emosjonell? Jeg er bursdag, da. Jeg er 25 år i dag. 25 år, verdensmester. Hvordan kommer du til å feire det her, da? Med øl. Mye øl. Det blir heftig afterdøds, for å si det sånn. Du har slått ganske smått legendariske dødsere på din vei mot finalen. Hva sa de til deg når du kom hit som verdensmester? Hva de sa? Til deg når du kom hit? Virket de irriterte, eller virket de som... De bare gratulerer, altså. Vi gjør det for moro. Det er mer vennskap enn konkurranse mellom oss, da. Hvordan blir det å dra ut på de forskjellige strendene, på forskjellige bruene? De forskjellige klippene som verdensmestere, kommer det til å forplikte litt? Det blir fort litt mer press, da. Du må sende litt hardere, da. Så er det å forsvare verdensmestertitteren. Kommer det til å være et mål allerede fra i morgen? Kanskje ikke i morgen? Litt fullsjukt da, men fra mandag nå? Jeg vet ikke, nå blir det å finne på noe nytt, ass. Så vi ser det neste år, hvordan det går. Gratulerer. Vi skal ta plass på de to andre gutta som kom nesten helt opp. Så er det synd at det ikke er på. Hvordan føler du å komme på andre plass her? Det er ikke surt i det hele tatt, ass. Han er den sykeste der ute nå, ass. Og rykker fra første til andre. Whatever. Men gir det deg litt sult neste år, eller? Jeg blir sulten, ass. Jeg blir aldri mett, så jeg kan kjøre på ordentlig neste år også. Surt å miste bilen? Det er surt! Det er faktisk veldig surt, ass. Du har hatt en bil et år nå, da kommer du til å kjøre rundt det nå, ja. Jeg må finne meg noe annet, da. En annen bil. Er du skuffet over at ikke du ikke klarte å liksom skvise ut mer av finalen, eller kjørte du det litt for safe? Jeg sier det, vet du faen. Jeg synes det var sykt, ass, men han tok den nye greia, så han var kreativ, kanskje var det han vant på. 10-10-10-10-10. Sykeste jeg har sett, ass. Gratulerer med andreplass. Takk. Vi kan også ta en prat med Philip Julius her. Det ble pallen på deg, da. Jeg er meget fornøyd i dag. Det er andreplass jeg seier for meg, så jeg er jævla fornøyd. Du har på en måte tatt tilbake og slått tilbake etter å bli slått av Torp i fjor, og nå er det like mye. Hvilken motivasjon gir det her fram mot neste år? Nei, nå er det jo en ny en på topp, da, så det er alltid noe du kan konkurrere mot. Det var helt fortjent seier, og det er bare å trene videre. Hva synes du om nivået på årets dødsfilm? Det er skremmende. Det var vel en 15 stykker du kunne vinne i dag. Og du ser selv hvor høyt nivå det er. Og det kommer overraskelser underveis. Det er noen som man ventet skulle komme langt i finalen, som ikke kommer til finalen engang. Hvordan har stemningen blant utøverne vært? Man har jo en anelse. Man vet aldri hva som skjer her. Men han overrasket. Han kommer og han vinner fortjent.
Hva sier det om når det kommer en ganske fersk fyr inn og blir verdensmester? Det et naturtalent, eller det litt sånn hvem som har dan og ikke? Det viser hvor allsidig dødsing at alle kan være med. Og selv om det ny, så kan du gjøre det bra. Gratulerer med andreplass. Hvordan tror du feiringen kommer til å bli i dag? Rolig, stille og rolig. Det blir sent. Det blir bra. Takk. Ja, det var Philip Julius Devor da som fortalte hvordan det var å bli nummer to. Altså, han ble nummer to i fjor og blir nummer to i år. Men det var altså Emil Lybeck som tok en overraskende seier og utklasset samtlige. Og Emil Lybeck har jo også bursdag, og det må jo være ekstra gøy å feire 25-årsdagen med å bli verdensmester, Mathias. Ja, utvilsomt. Det sikkert den bursdagen han ønsket seg mest, så det ligger jo an til en solid feiring på årets afterdøds etter dette arrangementet. Ja, det tror jeg ingen tvil om at det blir. Og så får han da 10, 10, 10 og 10. Altså han får full score. Hvordan skal man da overgå dette her til neste år? Nei, det lar seg jo ikke overgå, så det betyr bare at nivået er blitt helt sykt høyt, og for å hevde seg i toppen her, så må du gjøre vanvittig spektakulære ting, og det må bare sitte på alle elementene som er en døds. Var det sånn at Truls Torp da egentlig safea litt for mye? Var det derfor han ikke... Var dette for kjedelig for dommeren å se? Jeg vet ikke, altså. Vi har jo sett de dødsene til Truls før. Han hadde kanskje tjent på å komme noe nytt. Det er klart, her ser vi en ny dødser og med et nytt trikk som vinner dommernes gunst. Så det er klart at det kan nok hende at han burde hentet noe nytt og ekstra spektakulært opp av veggen for å vinne her i dag. Og her står det altså Truls Torp og Philip Julius Devor, fjorårets verdensmester Truls Torp da, som da er på podium nummer to. Men mann som vinner altså, det er Emil Lybeck, som da blir verdensmester på 25-årsdagen. Og hva skal vi si, det var en målbundet Emil vi så der. Hadde ikke mange år. Nei, han ser her, ja. Får vi champagne. Og han får da også en bil. Han kan kjøre rundt i et års tid. Det er jo rimelig kult for en ung herrmann. Ja da, det var jo kanskje det som gjorde at skuffelsen var størst hos Truls Torp, som må da gi fra seg bilen sin. Ja, det blir toget hjem til Fredrikstad for Truls dessverre. Han har vist nok bodd i den bilen i et år. Fått seg 1000 døds da, Truls Torp, men det hjalp ikke, for det var Emil Lybeck som stakk av med seieren. Også Arne Haugland da, fra Bergen blir nummer tre. Veldig sterkt gjort av Arne Haugland da, som har slitt med å komme seg helt opp, men endelig så var han på podiet. Ja, det er det nok klar for. Vi fikk jo opp topp tre der, men de er vel solidariske å få med seg Arne, som tross alt hadde... Har du lappen? Jeg har lappen, ja. Jeg har lappen vår, så jeg kan... Ja. Hvor ting blir det å kjøre rundt gratis bil et år? Det blir jævlig chill. Jeg må selge bilen, da, men... Du kan bruke de cashene på. Hæ? Du kan selge bilen, og så kan du ha mer cash til å gjøre andre ting. Ja, det blir bra, ass. Det er så sjukt. Du begynner å gå opp for deg, eller? Ja, det begynner å gå for meg. Men det må fortsatt synke litt inn, tror jeg. Ja. Og champagne din smakte godt, og du... Det var bra, skal du ha litt? Ellers takk, jeg venter 5 minutter. Gratulerer. Takk. Vel, verdensmester, det er der. Men vi skal dele ut flere priser i dag, og Mathias. Vi har ikke bare verdensmestertitelen, vi har også Bruno-prisen og Vågalsprisen. Ja, Bruno-prisen går jo til årets beste klassiske døds. Den heter Bruno-prisen etter Bruno Hovden, som sies å være dødsens far. Han var gitarrist i Raga Rockers, men døde dessverre i en tragisk bilulykke, bare 25 år gammel. Og er jo en legende i denne dødsingen. Her er det en annen mann som blir hedret. Han takker for seg. Han slipper en ny generasjon inn i dødsingen. Dette her er Petter Andresen, Bringbergbonden fra Lærdal, da, som gir seg etter å ha vært med i VM i 9 år. I 9 år. Petter har jo snakket om å gi seg før, men har holdt ut noen år utover det han har tenkt selv, tror jeg. Men nå har han
tror jeg for alvor tenkt å kaste inn håndkle. Får han da en klem av mannen som ble nummer tre, Arne Haugland. Men det vi modige, men vi håper jo at Petter Andresen, vi kan få overtalt han til å gjøre et comeback. Tror du det muligheter for det? Ja, jeg tenker kanskje at han en god dommerkandidat. Vi har jo... Har jo tidligere hatt dommerdødser, slik at dommerne skal opp og dødse og vise at de har noe i det dommerpanelet å gjøre, så kanskje vi får Petter I dommerpanelet neste år. Kommentatorene lurer på om vi kan overtale deg til å gjøre et comeback neste år, men det blir litt for tidlig. Nei, det helt klart slik at den beslutningen tror jeg tatt, men som jeg var inne på, vært inne på her, jeg kommer ikke til å slutte å dødse, men konkurransedødsing og VM, karrieren min, den er over nå. Foreløpig over, blir du sittende I det dommerpanelet, kanskje? Det kan være at jeg beveger meg dit etter hvert, men akkurat nå skal jeg bare nyte at jeg fikk faktisk Bruno-prisen I år for lang og tro tjeneste. Og det egentlig dette sirkuset bare en pris, og det Bruno-prisen, og at jeg fikk den nå, ut av intet. Det er veldig, veldig, veldig hyggelig. Hvordan føles det når du holdt på med idretten her, vært med og bygd opp verdensmesterskapet, og så får du en finale sånn som det her, med det sportslige nivået? Tidens VM. Uten tvil tidens VM. Og jeg har gått og ventet på når den dødsen skulle komme, som satt fem eller seks mange dommer her, plate tire. Den kom I dag. Det var atter en gang et nytt nivå. Disse andre litt bråkjekke tidligere verdensmesterne skal helt klart få bryne seg og har nå fått en ny list å strekke seg etter. Og det trenger de, og det kommer til å ta dødsinga bare videre og videre og videre. Er du litt overrasket at det gikk som det gikk? Nei, det var litt som jeg forventet faktisk, og jeg synes vi skal gi en liten heder til dommerne også. Det en sport som vanskelig å dømme, vanskelig å skille klinten fra vetten. Men jeg synes det jevnt over dømmer stabilt, og uten tvil, det var verdens beste dødser som vant I dag. Men han som var verdens beste dødser I fjor, de var litt inne på det på kommentatorplass. Safe han for mye I finalen, eller handler det? Og det sånn, siden vi har sett det før, så blir den trukket for at det ikke er nyhetsverdig? Ja. Han har ikke klart å fornye seg. Det der var semifinale dødsen hans I fjor. Og vi ser jo det at det kommer med en semifinaldøds fra fjor I finalen I år. Det holder ikke, og derfor er det helt riktig at han ikke står på toppen av ballen I år. Takk for en veldig fin deltakelse I ny VM. Så ser vi deg til neste år I en eller annen rolle. Det skal du ikke ta borte fra. I år at damene har hoppet fra 10 meter, og de har tidligere... Hatt noen få damer med I noen av VM-ene som har hoppet fra 7 meter, men I år var det altså 5 jenter, og de dødset alle fra 10 meter, og det jo sykt imponerende. Ja, det jo også en voksende sport innenfor denne siden, altså damene, og jeg må jo si at det utrolig imponerende av disse jentene å dødse fra 10 meter. Det det absolutt. Fikk jo da se det litt grann før sendetid, at disse unge jentene da dødsa fra 10 meter. Her ser vi det. Her ser vi dødsen til Miriam, vel hun heter, som vant. Tok altså seieren. Ja, det jo en stjerneformasjon her, virkelig. Ja, absolutt. Dette en fin klassisk døds. Ja, hvordan føles det å være den første vinneren I jenteklassen? Det känns helt fantastiskt. Det ingenting jag förväntar mig och ingenting jag någonsin har kunnat tro, men nu händer det och nu ska jag bara njuta av det resten av kvällen. Det väldigt bra feminism det på gång här. Så det där samma distansen eller samma höjden. Är det lika grejt att dödsa när man är jente som gutt? Jag syns det på tide att de alla jentene på 10 meter då. Så ja. Och vad tänker du om nästa år? Hur många är det förnöjd med I jenteklassen till nästa år? Nej, ja, det har satsat på vi ska ha minst dubbla I alla fall. 10 jenter til neste år, og det utfordringen å sende hjem til de som sitter her. Absolutt, absolutt. Vi klarer meg. Gratulerer så mye med seieren. Hvordan skal du på bankett I dag og feire du også? Ja, jeg har en tidlig flygbiljett hjem, men jeg kanskje skal boke om den og bare skite I at... Og bare fire. Jeg skal nå fire I kveld. Skit I det, takk skal du ha. Skit I det, takk. Det har vært en fantastisk VM både for jentene her og for de 3000 tilskuerne I et Frognerbade som bader med sol. Dette var VM for I år. Vi avslutter med en bitteliten krabat på 5 år som skal dødse fra 3 meter. Dagens yngste mann, det det ingen tvil om. Skal vi se hva han gjør da? En fantastisk avslutning. For en fin avslutning på dette VM-et. En frem.
samtidig verdensmester. Vi, hvis han holder på sånn, så ligger det godt an til å bli det. Vi takker for oss. Vi takker for alle som så på. En verdensmester ble kåret. Det var Emil Lybæk det. Og så gleder vi oss til neste år, hvor man drar sporten til et enda høyere nivå. Ha en fortreffelig lørdagskveld og ha en god helg. Så ses vi neste år.